potetland. Det er altså bygd opp av gamle ødelagte høyballer, eller rundballer som de kaller det for her. Og den er kjempegammel. 16 år gammel, tror jeg det er. Så de var ganske kompostert, en god del av de. Så det jeg har gjort her i år, da jeg skulle flytte poteten, jeg prøver jo å holde sånn vekstskift i dag. Så i år så fant jeg ut at jeg visste ikke hvor jeg skulle gjøre av den. Så da ble den her. Nå har vi hatt frost i natt. Så, eller det har vi hatt noen netter, men bare sånn 1 minus. Det har de tålt fint. Men nå når vi har hatt mellom 2 og 3, så ser det ut som at de som står øverst der, mest i skyggen, de har blitt litt ødelagt. Så jeg tenkte det at jeg skulle begynne å fylle opp i litt potet. Nå er det meldt finere vær utover i uka, men jeg har jo en hel drøss med dahlia, eller georgina som vi kaller det her, som skal tas inn. Jeg har sjokoladekosmo som skal tas inn, duftlilje, hva mer er det? Jeg har noen forskjellige sorter lilje som jeg skal prøve å overvintre. Noe skal jo bare være knoller. Ja, begonia så klart. Den er grei. Og nå er den frostskadet, så nå tar jeg den. Men i dag tenkte jeg vi begynner med potet. Det var så fint vær. Så, ja, her kommer hunden. Med en liten pinne. Vent, jeg skulle kaste den. Jeg kan hive den en gang. Ja, du må vente da. Vi brønner, så ser vi. Oi! Ja, dette var mye hyggeligere å si. Skal vi se. Hvis jeg zoomer inn her. Jeg tror jeg må ta dere av. Kom her og se. Se her. Hæ? Ja, det her må være den aller mest ustrukturerte potetopptakingen jeg har hatt på alle mine 3 år som potetbonde. Og alle år har jeg dyrket i høyball. Jeg har en rygg som ikke er så glad i graving. Hvem har vel det? Så, nå tenkte jeg bare at den siste biten med de her var jo ikke så verst. Ja. Den ene har fått litt skorv. Men ikke de andre. Så jeg tenkte at dere skulle få komme litt nærmere i tilfelle. Det var en skatt her, man vet jo aldri. Men jeg må si at jeg er litt imponert når jeg vet hvor dårlig jeg har behandlet de her potetene. Altså, ikke behandlet de. Og plassert dem.
i skyggen. Og jeg vet jeg prøvde å vanne en gang, men det som skjer når du vanner det her, så renner vannet bare rett igjennom når det først har tørket opp. Så det omgjør å holde det fuktig. De andre gangene så har jeg jo brukt og klippet gress og har tatt opp. Det har jeg hatt her også, på noen. Slettes ikke over hele. Så dette året har vært et forsøksår på det meste. Og jeg har mislyktes, i hvert fall i mine øyne, med det meste. Tomat, jeg gir opp snart, det gjør jeg jo ikke da. Men jeg har ikke fått noen. Jeg har fått... Så jeg tar med de små tomatene som står inne, eller i glasshuset. Skal vi se... Jeg er ikke i nærheten av 1 kilo en gang. Å, håret min. Så... Men det, som jeg sier, det blir masse fint grønt materie, som jeg da legger oppå. Jeg har blant annet en rose, som ikke er egnet for dette klimaet her. Så jeg må dekke det. Vi har jo gjerne lange perioder med 15-20 minus. Og vi da riktig uheldig at vi ikke har snø først, så sliter vi jo til de plantene som er vant til å overleve her. Så nå skal jeg rase gjennom de siste, og så skal jeg ut igjen. Men det blir sikkert ikke før i morgen, kanskje. Ut igjen og hente, grave opp en gang til, for her ligger masse igjen, sånne her små. Jeg tror ikke jeg får noe sånn her god fangst, men tanken bak er at jeg skal få maten min uten for mye ressursbruk, kan man si. Det var jo fint. Sånn skulle de ha vært alle sammen, men det er jo et fåtall som er det. Jeg hører deg, Haftor. Hønen har begynt å legge egg igjen. Hun Perla, så dere husker, hun som har ligget klokken siden påske. Fram og tilbake. Problemet er at når hun legger seg klokk, så vil den andre Wyandotten heller ikke legge egg. Akkurat som hun sympatiserer på noe vis med henne. Men nå er den andre Wyandotten heller ikke den som legger mest egg fra før, så de kunne jo heller ha byttet på det. Ok. Det er jo utrolig koselig med høns, og nå har jeg helt til det. Nå vil jeg ha mange flere. Men vi får se. Skal vi se. Her lite potet har jeg aldri fått før. Men det høres ut som jeg har holdt på i mange år. Det er bare 3 år. Det er 3. året jeg holdt på. Dyrke potet selv. Fordi jeg forbinder potetdyrking med graving, hypping og ugressfjerning. Her er jo ikke det eneste ugress. Ingenting som har slått rot oppi her til nå. Oi, plutselig var det en potet. Men når jeg oppdaget at man kunne dyrke potet i nesten hva som helst, hadde jeg hatt halm, så hadde jeg jo gjort det. Men som jeg var inne på når jeg bygde varmbenk, det er jo ingen som holder på med halm her, og jeg nekter å betale store summer for å få fraktet halm fra for eksempel Sverige, eller for å bruke til å dyrke. Har jeg hatt dyr som var avhengig av det, ja. Det var noe annet. Skal vi se. Det var ikke imponerende. Det er litt bløtt gresset under meg. Her. Litt bedre. Men ikke mye. En potet. Og det var noe mer. Ok. 2, 3. Hvis vi teller med alle, så har vi da fått 5 poteter på dette gresset. Her ligger masse anlegg. Man kan hjelpe det. Nå er vinteren her. Ja, når vi har raset gjennom, så er det da det her.
Det er jo ikke så verst, eller? Eller sikkert og visst. Åhå! Jeg må grave mer. Se på det her. Jeg vet ikke noe som er så artig. Hei! Som å plukke potet. Men det her, det er jo helt superb. Og de er jo... Vi snakker bakepotet for... jeg vet ikke. Jeg er storspiser, men jeg tror ikke jeg en hel sånn her. I hvert fall ikke med tilbehør. Så her er det mye potet, ja. Og de snakker om hva det kan være, 4-5 planter som ikke skulle... Den blir settepotet. Ser du, den er grønn. Jeg vet ikke om du klarer å se det i dette lyset. Den er litt grønn. Og da betyr det at den er full av solanin.